Copy that. Hei igjen, Andreas, direkte inne fra Truckshow Signer. Vi har med Kine her i år, som vi hadde også med i fjor. Så jeg tenkte vi kunne ta en tur på henne, for vi har jo ikke vist tur frem ennå. Det er jo strandsbelysning på hun også. Litt gammeldagse lamper, litt pærer og sånn. Men på taket så har vi Ambassador. Så har vi jo LED-lysene på siden, med oransje frem og rød bak. Samme på sideskjørtene. Hun er lakkert i Danmark. Det er egentlig en gammel bil, en 2018-modell, som vi har pusset opp. Nye felger, nye bremser, nye dekk. Det er en nullstilt bil, da. Gått 400 000, 40 000 mil. Jeg ville ha den ekstra lav, så den her han ligger i bakken. Vi kan ikke senke den mer. Egentlig så kan man senke den mer på luftfjæringa, men da går den altså. Han ligger i bakken. Her er jo også samme skap som på Volvoen. Elektrisk, med softclose her også. Bak så har vi samme strandslamper rundt spoilersettet, strands arbeidsbelysning, LED-bar oppe, også fra strands med rødt lys i. Norgeslampene, Dark-serien på alle baklamper. Så er den typiske Norgesbakfangeren, eller Nitteberg-bakfanger, eller hva som Mikael kaller det. Det er jo samme som på Cindy, den bygger opp til hit. Samme profilen her som det går hele veien. Norgesbaklamper, som danskene kaller det, eller strandslamper, ja, Dark-serien, med lykthusene til Strands, som vi har lakket. Hele temaet på bilen skal jo være at den skal være lav, så eksosen og sideskjørt, alt ligger jo i bakken. Så er det lakket Alcoa-felger, Durabright, som er lakkert, både på innsida og yttersida. Ramma er også lakkert i samme farge. Og mange tror at vi ikke anvender bilen, men altså bruker den i trafikk, men denne går full trafikk. Så vi vasker av fettet, og så lakkerer vi opp svingskiva da, for show. Så nå de 2 siste ukene så har Andrea hatt Cindy på spa i Danmark. Så har den bilen her faktisk gått 2 skift. Hun har kjørt om natta, jeg har kjørt om dagen. Bilen går full drift hver dag. Vi har noen kule detaljer også på en sånn bil. AdBlue-lokk. Her er navnet. Jeg er så lei at folk stjeler AdBlue-lokket, men det er ingen som gidder å stjele det når det står Andreas Nitteberg på det. Samme her om innfelt dieselpåfylling som er lakket. Og her også ser du at plater på undersida og er lakket i samme rødfarge. Det er lakket over, under, baksida. Det er jo fordi det er mye rust og korrosjon i Norge, så derfor er det greit å beskytte det ordentlig. Innredningen synes jeg er kulest, men den er kanskje verst å ha med tanke på fargen. Det er ekte Alcantara. Ikke noe mikrofiber eller noe som vanligvis blir brukt. Det er ekte Alcantara, og så er det ekte skinn. Du kjenner jo det når du går inn i bilen, så lukter det liksom skinn, det lukter en luksusbil, eller hva man skal kalle det. Så tenkte jeg at jeg måtte prøve noe nytt design, så da valgte jeg å gå for Louis Vuitton-design. Det er mange som lurer på hvorfor, men som jeg sa, vi må jo prøve å finne på noe nytt. Så det er jo, mange kaller bilen for veska. Andreas er ute med veska si. Så dere får nesten gå inn og se, for det er mye detaljer inne i bilen, så det er lettere å se inni. Og som vi da snakket om, Louis Vuitton-mønster i setene. Det går også igjen på skaplukene og i bakveggen. Alt er elektrisk, så det er åpning her på knapper til skap, diverse. I og med at jeg og Andrea pleier å reise på mye utstillinger, så vil jeg ha litt ekstra bred seng, så den her er 90-95 cm, så kan vi ligge her oppe begge to. Og da satte vi også en airkule på taket, sånn at vi kan sove der oppe, ikke dø av varme. Her er alt kledd i Alcantara, senga er kledd, her er det kledd, til og med her. Nede i koppholderne her er også kledd i Alcantara. Så det er jo nesten umulig å bruke bilen, for det er så vanskelig å holde rein. Du skal heller ikke vaske det her med sterke såper, så det er liksom vann som er for å holde det rent. Og det er også litt vanskelig når bilen går full daglig transport. Andrea, hun må vaske mye. Det er et helvete. Og samme her også. Setter du en kaffekopp her og søler kaffe, altså du er jo fucked. Men det burde jo hende hver dag. Jeg drikker ikke kaffe. Ikke Andrea heller. Jeg er ikke gammel nok ennå. Stereoanlegget er bestilt fra bilradiospesialisten i Trondheim.
Så de har satt inn høyttalere og stereo inne i bilen, sånn at det spiller også veldig høyt. Det samme er det med Chesterfield også. Jeg vil jo ha de Chesterfield-mønstre, så det er liksom ekstra. Karsten, han i Danmark, han hatet meg jo. Så når bilen kom fra han, så var alt i plast. Så når de monterte alt interiøret, så lå det plast utenpå. For ellers hadde bare de tok med arbeidshansker eller og skulle skru med drill, så ble det jo merker. Rattet her også har jeg fått lagd, det er en som lager personbilratt. Så jeg har fått lagd det, så det er karbonfiber som er lakket i rødt. Så hvis man får sol eller lys på det, så ser man at det er ekte karbonfiber. Og så er det jo lagd med ordentlig håndtak, som en typisk sportsbil. I bryllupet var det egne regler, da syntes de det var så kul, de som jobbet på Lost i Gods. Så hele betjeningen på hele hotellet kom jo for å gå inn i bilen, og de gikk inn med sko og sånn. Men jeg tenkte, man gifter seg en gang. Da jeg våknet om morgenen og skulle kjøre hjem, så tenkte jeg, fy faen, den bilen ser ut inni. Men det var, når jeg åpnet døra, det var rent. Man så jo at man gått inn med sko, men dem som jobber på hotellet og sånn går med fine lakksko, så det blir jo ikke mye. Men det var full fest inni bilene. Men hadde du ångest da, eller? Nei, jeg var jo full og god. Mange lurer på hvorfor jeg har så mange fine biler, og hvorfor alle lastebilene er fine. Det kule er hvis jeg får et hasteoppdrag eller noe, så må jeg sette meg i min personbil eller lastebil 3, 4, 5 om kvelden, og så skal jeg kjøre til Oslo. Og så møter jeg masse lastebiler imot, og det er mine egne biler, med oransje lys, og det med rene felger og alt er i orden. Det er liksom den følelsen da, når man møter dem da. Eller samme om morgenen da, hvis man kjører fra Oslo, kjørt om natten, og så kjører man fra Oslo til Jessheim, og alle kommer på vei til jobb om morgenen. Så ser man bilene komme med rene felger, svarte dekksider. Det er ordning på greiene. Altså, det er på en måte det jeg føler det er det som driver meg. Å få i gang lidenskapen blant unge sjåfører og sånn. Det er jo begynner å bli veldig bra med rekruttering og sånn. Det er derfor jeg er på sosiale medier og sånn, for jeg tenker at vi må rekruttere bransjen. Mye misunnelse, mange som ikke skjønner hvorfor man gidder å bruke så mye tid, men det er jo hobby da. Hobbyen min er å drive med det her. Jeg og Andrea, vi driver med biler og lastebiler. Det er det vi liker. Da takker jeg for at dere så på videoen. Så håper jeg kanskje vi kan lage noen mer videoer senere av Kine. Så ses vi igjen.